Dette her nå. Som dere alle har sett, så griner jeg lett, og det ikke så lett å holde seg her heller. Det fantastisk. De fire unge menneskene her beundrer jeg grenseløst. Det var i forbindelse med Abrahams barn at jeg ble invitert til å snakke om arbeidet og snakke om særlig om kristendom, jødedom og islam på høyskolen i Borre. Der traff jeg for første gang Faten, og da jeg fikk bakoversveis av det mennesket, og bare tenkte at jeg burde jobbe sammen med henne. Hun hadde da startet Just Unity sammen med Josef. Jeg fikk møte Josef også. Og så, etter å ha møtt dem flere ganger, og også fulgt dem på noen foredrag, de reiste rundt og holdt foredrag i klasserom, så snekte seg inn en følelse av idealisme i meg. Jeg tenkte, nå tar jeg permisjon, eller sier opp fra Norske Teater, og reiser sammen med disse ungdommene i klasserom, for det det verdt. De driver med det viktigste her i verden. Den idealismen varte sikkert i minst 10 dager, før jeg tenkte, hva med å få med dem på hovedscenen på Norske i stedet? Og så kom da Siri fra London, hadde studert både politikk og terrorisme der. Hun har jo, som de sikkert de fleste vet her, også vært på Utøya. Og hadde fortsatt å studere. Da jeg traff Siri, så fikk jeg bakoversveis enda en gang. Og Siri sa ja til å bli med. Jeg følte at vi manglet en stemme, og var og intervjuet mange, snakket med mange, og traff da Thor, som er den eneste som har hatt litt erfaring med teater. Thor er både skuespiller og instruktør, så han kunne tilføre denne gruppen noe. De fire vakre menneskene er modige nok til å fortelle sine historier, og at vi har klart, sammen med Belinda Torkel, å få teater ut av det, er også helt utrolig, og jeg er ydmyk overfor lov å lære noe av mennesker som har erfart og opplevd mye jeg håper jeg aldri skal oppleve. Takk til dere.